I dag startet det første skiftet tilbake på Njord Bravo-prosjektet, som på Aibel har vært stengt i nesten to veker. Nå har de satt i karantene i 10 dager, og de må teste seg ut av karantenen sin. Så alle de som kommer og bor nå er vi helt trygge på er smittefri. Har dere endret rutiner siden dette begynte? Vi har ikke endret selve smittevernrutinene, men vi har strammet inn på at vi må skille mer mellom de forskjellige områdene inne på verftet. Liksom prosjektene har tettes godt mellom seg. Og så har vi gjort en del i forhold til hvor de bor, at de bor per prosjekt. Så hvis vi skulle treffe på noe igjen, så har vi enklere for å spore smitten. Og så har vi økt det som går på kalde vakthold, gjør folk oppmerksom på gjeldende rutiner. Samtidig sitter over 50 personer i karantene og isolasjon i røravdelingen på Aibel. Jeg føler vi har veldig god kontroll på det. Tett samarbeid med kommuneoverlege. Men det er klart, vi kan aldri vite om vi må ta sterkere grep. Og det er vi jo klart å gjøre om det skulle være nødvendig. Hva tenker du om det dere gjorde i startfasen av dette her? Var det nok? Det er alltid lett å være etterpåklok. Men det vi gjorde i startfasen her, og egentlig har gjort hele veien frem til nå, har jo vært tett i samarbeid med kommuneoverlege og hans team som har ekspertise på dette. Så jeg føler vi gjorde det rette til hver tid, og så kan jo ettertid vise at den kunne gjort noe annet. Hvordan har det vært å være verftsleder i denne tida? Nei, det er klart, det er jo krevende når ikke du får drive den driften som du har egentlig satt deg opp for å gjøre. Og selvfølgelig å fokusere på hva kan vi gjøre for å sikre den driften vi har til parti. Så det har jo vært krevende tider, det er ikke noe hemmelighet. Og selv om Njord Bravo-prosjektet så vidt er opp og går igjen, er det fortsatt full stopp på utenlandsk arbeidskraft. Det er jo kjempeviktig for oss, og med det vi har vært gjennom nå, så har vi jo sendt hjem masse folk. Så det er klart det smerter veldig for oss nå de vekene vi går inn i nå, så vi håper jo at da kommer et tidspunkt ikke langt fremme der, hvor vi kan begynne på kontrollert vis å ta inn utenlands arbeidskraft igjen.